Ey, wow, wow, gutta, kom til en ny video med Rasa, oi. Sikk. Tilbake med. Boys. Riktig. I dag så har vi vært på P3 av Nava, som er fra albumet hans, Gatene Sårer, som er produsert av Oreo. Det var han karen her, som bare reakte på den. Tusen takk for alle de som kommenterer på videoen vår, og be å si hva vi skal reakte på neste gang. Det hjelper oss veldig mye med produksjonen av videoene i fremtiden og sånt. Men ja, følg oss på Instagram før vi starter. Sjekk ut låta, linken er nede. Og gutta, er dere klare, eller? Let's go. 1, 2, 3. Subscribe nede. Tusen takk for 1000 subs. Gatene Sårer. P3 Navas. Oreo, ok? Du sa en av meg fint. Jeg snakker ikke penger når jeg sier det er dyrt. Vi skiter for en venn her i nabolaget mitt. Det var aldri kult, men sånn har livet blitt. Rett fra trappen til moskeen, jeg må be. Rett fra trappen til moskeen, jeg må be. Ok. Til noen venn, men jeg gjør det jeg må. Dama klager for sin tid, du vil ha med. Ut i ni problemer. Kun for disse beisa i min kjelle. Du finner oss på sentret med mopede. Jeg får G til å dukke opp på P3. Jeg trenger ingen fame. Jeg trenger kroner, gateikoner, venner mine i zoner. Vi hadde ingenting, men gata imponerer. Overlev så lenge jeg har glemt å leve. Vi kan selge dop, men selger aldri sjeler. Snakka med en bror, han sa du kan... Oh shit, vi kan selge dop, men vi selger aldri våre sjeler. For det er sånn her, for mange sier de fleste artister har solgt sjela si for å bli kjent og komme seg opp i famen. Riktig. Ok. Det er bedre. Jeg står på mine tid, og jeg har aldri tenkt å streve. Jeg gjør det jeg må, jeg er pravi, jeg må dele. Du sa en av meg fint. Jeg snakker ikke penger når jeg sier det er dyrt. Vi skiter for en venn her i nabolaget mitt. Det var aldri kult, men sånn har livet blitt. Oppe til sent. Rett fra trappen til mosken, jeg må be. Ikke til noe venn, men jeg gjør det jeg må. Dama klager for sin tid, du vil ha med. Ut i ni problemer. Kun for disse beisa i min kjelle. Du finner oss på sentret med mopede. Jeg får G til å dukke opp på P3. Jeg trenger ingen bangers. Den for sweet, så ikke bare her i studio. Jeg kan lage hits, jeg må alltid innom crispy before I go to sleep. Alle her driver planter, men løper til beef. Jeg tar en kule for dem, jeg tar en kule for. Gata skuffa tidlig, men det er så mye verre nå. Bytta til like fra en iPhone med Telenor. Jeg har sett venner blitt i finder for en telefon. Designa om meg fint. Jeg snakker ikke penger når jeg sier det er dyrt. Vi skiter for en venn her i nabolaget mitt. Det var aldri kult, men sånn har livet blitt. Oppe til sent. Rett fra trappen til mosken, jeg må be. Ikke til noe venn, men jeg gjør det jeg må. Dama klager for sin tid, du vil ha med. Litt inn i problemer. Kun for disse beisa i min kjelle. Du finner oss på sentret med mopede. Jeg får G til å dukke opp på P3. Damn. Takk ferdig der, ass. P3 Navas. Med sånne låter. Det jeg sier hva jeg liker. Egentlig, biten var bra. Ok. Oreo, du gjorde den bra, ass. Ja. Helt ærlig. Virkelig. Men det jeg liker med sånne låter, ikke sant? Ja. Det er lyricsa. Jeg kan ikke relatere til det. Jeg skal være helt ærlig. Jeg kan ikke relatere til sånne lyrics. Men det er mange der som kan relatere. Det er det jeg liker Navas gjør. Han er fra gata, og han rapper om sånne ting som mange i Norge kan relatere til. Jeg er ikke stolt av å si det, men mange i Norge kan relatere til sånne bars eller lyrics. Det er det jeg liker med låta her. Kom inn med lyrics som folk faktisk kan relatere til. Hva mener dere? Ja, grei. Jeg kan være helt ærlig. Barca, beaten var best. Greie. Flowna, så kunne jeg jobbe med på den her, ja. Men Barca og beaten var best. Ja. Beaten, ja, Oreo gjorde den bra faktisk. Stor talent, Oreo. Shoutout. Og Navas, jeg likte det med Navas. Han hadde
De bare lyrics, liksom. Ja, på låta her. Men ja, om du vil ha skrevet noe mer av Navas, kommenter det nede. Tusen takk til han som sa at du skulle reakte på den her. Og gjengutta, ta vare. En peace.